Hjertelig takk for invitasjonen. Som sagt tidligere jeg forskningssjef ved Institutt for fredsforskning, PRIO. Og hos PRIO forsker vi på relasjonene mellom stater, grupper og individer. Og vi prøver å forstå de prosessene som gjør at samfunn holder sammen, og de prosessene som gjør at konflikter oppstår. Og som forsker har jeg selv personlig de siste 20 år forsket på konsekvenser av krig for flyktninger, og også hvordan flyktninger selv bidrar til samfunn på mange måter. Ikke minst nettopp fordi de har opplevd krig. Det har jeg gjort gjennom dybdeintervjuer, samtaler med flyktninger om deres livshistorie. Her i dag da ble jeg spurt om å snakke om humane verdier og samfunnsengasjement. Siden jeg i det siste har forsket på aktivt medborgerskap i kulturell og religiøs mangfoldige samfunn som Norge. Hva er følgene av at mangfoldet i moral og verdisinn for hva som motiverer samfunnsborgere til å ta en aktiv rolle i samfunnet? Og jeg har 4 innspill her som er basert på mine erfaringer som forsker. For det første, når vi snakker om samfunnsengasjement, da må vi spørre oss hvilken samfunn snakker vi egentlig om. Vi er alle individer innenfor større grupper, og mange av oss er del av en god del av forskjellige grupper. Det kan være religiøse grupper, nasjonale grupper, interessegrupper, etc. Og det finnes ofte skepsis til visse former av mangfold i tilhørighet. Så for eksempel hvis man er aktivt engasjert i Pakistan, i Kanada, i Somalia, kan man da også være en aktiv medborger her i Norge? Svaret er ja. Vår forskning viser faktisk at individer som først er engasjert, ofte er engasjert mange steder samtidig. Og at de bruker ressurser som de bygger opp i ett sted til å bidra andre steder. Så vi ser bare etter et mer mangfoldig samfunnsengasjement, medborgerskap, i Norge i dag, hvis man sammenligner for 50 år siden. Og det kan faktisk være en veldig viktig ressurs for landet. For det andre, humane verdier vises fram gjennom handlinger. Et etisk livssyn sitter ikke bare i hodet. Omsorg, medfølelse og føle et etisk ansvar for andre. Det fører til at man vil gjøre ting som bidrar til forbedre samfunn. En del flyktninger som jeg har snakket med har observert at man i Norge noen ganger får rett for å handle fordi man ikke vil blande seg inn i livet av andre mennesker. Mitt tredje innspill er at det er særlig i krisesituasjoner, og det kan være krig, det kan også være når samfunnet opplever store endringer, at handlinger som stammer fra en sterk følelse av et etisk ansvar blir synlig. Vi blir motivert til å handle, særlig når vi ser stor urettferdighet, stor lidelse. Og det ser ut at de kommende år kan innebære større behov i Norge og i Europa til å handle etisk. Så vi kan se også en større samfunnsengasjement på den måten. Og mitt siste innspill her i dag er at når vi snakker om humane verdier og samfunnsengasjement, er det særlig viktig å kultivere håp og ha en visjon om hvordan verden kunne være. Inspirasjon fra individer og grupper som har en rolle som forbilde for andre kan være svært viktig for å fortsette det viktige arbeid mange av dere allerede driver med. Takk for oppmerksomheten.